For dem som kjenner meg, så har jeg jo hatt en del suksess opp gjennom årene. Spesielt de siste årene, synes jeg. Og jeg er på alle planer det, altså. Solskinnshistorie. Ja. Jeg har jo veldig lyst til å dele denne suksessen nå med dere alle sammen. Seerne mine. Skal jeg ture å si fansen? La oss si noe. Det er så stort arke her, men... Det er jo litt stort da, det her, sant? Jeg skal demonstrere suksess for dere. Og dere trenger det, alle sammen. Og det er klart at dette kommer dere til å få god nytte av. Du står her. Jeg orker ikke å tegne dere all. Det kommer til å ta litt lang tid. Ja. Men dere er her. Her inne. Og så vil dere ha suksess da, ikke sant? Og dere tror at dere må... Dere tror at dere må oppe her da, ikke sant? Oppe her. Her er stjerne. Her oppe. Du står nede på der, og du vil oppe her. Her er start. Her er målstrøkene oppe her, men du står der. Ja, og da tror du at det er... Tror du at det er sånn? Som er greia. Direkte linje rett opp. Det er det som er... Det er det som er suksess, tenker dere. Dere tenker det. Dere, ja. Men... sannheten. Sannheten er ikke sånn. Sannheten er at det er sånn, ja. Det er sånn som en suksess. Det er sånn som en suksess. Ja. Det er det. Her er suksess, ja. Sånn er det livet. Sånn er livet. Sånn som den kringen her. Det er bare rabbel. Rabbel og rot og... Ja. Det er bare det. Det er ikke enkelt, livet er ikke enkelt, det. Nei, det er en del oppturer, en del nedturer, en del krysseruller som den ting som skjer her. I forhold til den der benige, kjedelige streken som går opp dit. Så er det klart at folk har mer å stry med. Mer å stry med, ja. Det er mer som skjer i den hverdagen enn at det går så lett for folk. For å komme oppå der, så må du gjennom en del turbulens. Hovedpoenget nå er at det ikke er enkelt. Og her har vi beviset for at det ikke er enkelt, livet. Synes at du tror at det er en benstrek opp til målet som er oppå her. Så er det en del rot, en del ting foregår her, en del turer. En del oppturer, en del nedturer. Og en del springing, nesten litt som sånn orientering i skogen, før du kommer til målstreken. Så må du innom alle postene da, ikke sant? På livets vei. Det er det som er suksess. Du har ikke prøvd å feile hvis ikke det er tilfellet. Sånn? Du må prøve å feile en del. Det er ikke sikkert at den jobben du fikk gjennom for deg. Det er ikke noe sikkert at du trives. Kanskje har du angst og hjelper og noe går for deg nå, og det er andre folk som må fortelle deg at du er et psykisk brak. Sånn som for eksempel meg. Det skjer det på folk når folk begynner å gå av det. Hva vi har i mappa vår i dag da? Kan det være noe interessant, ja, egentlig.